Nå er vi i Bergen, og vi er så heldige med været i dag. Og det er en perfekt dag for å bli bedre kjent med statsråd Lehmkuhl. Seilskuta som du ser nede her, og som du kanskje har sett på NRK Sommeråpent. I dag skal vi bli bedre kjent med statsråd Lehmkuhl, og jeg gleder meg så mye at jeg tror vi bare springer ned med en gang og starter. Nå skal vi møte Tor, som er førstemaskinist her på statsråd Lehmkuhl. Hvorfor jobber du på det skipet her, sånn som du gjør? Ja, jeg er ganske heldig. Hvordan ser en typisk arbeidsdag ut da, for en førstemaskinist? En typisk arbeidsdag for en førstemaskinist ombord på statsråd Lehmkuhl. Den er veldig variert. Selv om skipet er over 100 år gammelt, så er det stappet med ny teknologi, som hele tiden krever vedlikehold for at det skal fungere optimalt. Men da jobber du kanskje i et maskinrom? Det gjør jeg. Jeg kan gjerne vise deg maskinrommet hvis du vil. Veldig gjerne. Da kan du bli med meg da, så tar vi en tur ned. Den er sikkert ikke lett når det bølger. Tor, hvor er det med nå? Nå befinner vi oss i hjertet av statsråd Lehmkuhl. Det er altså nede i maskinrommet. Og her jobber du som førstemaskinist? Ja, det stemmer. Det er et veldig moderne skip for å være en så gammel båt. Så dette er en elseilskute? Ja, en hybridskute, ja. Ja, og det gule, det er generatorene? Ja, til å produsere strøm. Og når de kan produsere den strømmen, blir den lagret noe sted, eller? Vi har muligheten til å lagre det på batteripakken vi har ombord. Ja. Tilsvarende 5 Tesla. Ja, for det var det jeg skulle spørre om, hvor mye er en Tesla? I størrelse. Ja. Så kan vi lagre overskuddsstrøm på batteripakken. Så her i maskinrommet så har det motor og generatorer, men har det noe annet utstyr her også? Ja, jeg kan vise deg da, for eksempel. Ja. Hvordan vi trykker inn på det. Her har vi oversikten over hele systemet egentlig. Her har du, kan du se hovedmotoren, får vi alle dataen på den, temperaturer. Mm. Så kan vi se på hele strømsystemet, hvor vi får strøm ifra. Her kan du se batteriet for eksempel. Ja. Vi får ikke strøm derifra nå, for nå får vi strøm fra landstrømmen, som er der. Ja. Tusen hjertelig takk for at du har vist meg rundt, og masse lykke til på den jordomseilingen som kommer. Skulle ønske jeg kunne være med selv. Tusen takk for at du kom, og så håper vi du blir med på turen. Får bestille noen flybilletter. Ha det bra. Ha det. Det hadde jo vært litt gøy å få prate med kapteinen her også, da. Hei, Markus. Hei, hei. Fantastisk, hva er det helst? Ja. Kaptein på statsråd Lehmkuhl. Ja. Hvor lenge har du jobbet som det? Det har jeg jobbet som i 27 år. 27 år på samme båt? Ja, egentlig så har jeg vært her i faktisk 35 år. Oi. Men 27 som kaptein. Da er du den perfekte personen å spørre litt om, altså, kan du fortelle om den båten her? Vi er den eneste barken her i Norge, og vi er den største barken i Norge, og vi er en av verdens største seilskip. Ja. Men vi holder jo på med alt mulig med statsråd Lehmkuhl. Opplæring av sjøforsvaret. Og så har vi folkehøyskole som er her på tokt med oss i en uke av gangen. Og så har vi åpne tokt for alle. Så vi har veldig mange forskjellige bruksområder for statsråd Lehmkuhl. Og nå skal vi jo ut på den der lange One Ocean Expedition. Så vi har jo en veldig travel sesong foran oss, men nå ligger vi her i Bergen. Nå bruker vi den tiden her til å gjøre skuta klar. Første maskinisten har jo fortalt litt om det tekniske som er installert gjennom samarbeidet med Kongsberg Maritim. Kongsberg-gruppen har jo ikke bare levert det som er i batterirommet, men vi har jo alt navigasjonsutstyr er jo fornyet totalt. Vi har forskningsutstyr som er veldig viktig på det toktet som kommer. Det skal vi jo bruke til å ta pulsen på hele jorda. Og når vi kommer hjem til Bergen, altså, da blir det jo havmeldingen, altså den meldingen om hvordan tilstanden på jorda er, den skal da presenteres når vi kommer hjem. Ja. Så det blir spennende å se hva vi kan komme tilbake med. Mm. Du har jo vært kaptein i 27 år, og må jo da ha sett mye hav. Har du merket noe
endring i havet i løpet av de årene du har jobbet som kaptein? Ja, har vi absolutt. Ja. Altså, vi ser det på to måter. Vi ser enten når vi seiler, så ser vi enten at det ligger alltid noe i havoverflaten når vi, uansett hvor vi seiler, så treffer vi på et eller annet midt i Atlanterhavet eller hvor det måtte være. Ja, plast og... Du ser alltid et eller annet. Ja. Ja. Og på den lille stripen som vi seiler, ikke sant? Mm. Da kan man tenke seg arealmessig hvor mye det er. Ja. Og så er det det at sjølivet også har blitt mye mindre. Så det skal vi nå prøve å formidle. Hva er det vi ser nå på denne reisen? Og så skal forskerne da uttale seg om dette er noe som det går an å fikse, eller hvordan man skal fikse det fremover. Det er jo de som må da veilede alle. Nå har vi lært mer om skipet Statsraad Lehmkuhl, men jeg har lyst til å høre litt mer om akkurat det forskningsprosjektet de skal holde på med de neste 19 månedene. Og nå står jeg her med deg, Geir, som er forsker i Havforskningsinstituttet. Og da må jo du være den perfekte personen å spørre om hva greia med havet holder på seg. Hvorfor er det så viktig? Havet er viktig av mange grunner. De gir jo tilgang til mat for milliarder av mennesker, og det er jo også en viktig del av klima, altså klimasystemet, og kanskje også den fremtidige løsningen, eller deler av løsningen på klimautfordringene. Og nå har vi jo hørt litt om One Ocean-prosjektet allerede, men har du lyst til å fortelle litt mer om det? Ja, vi går jo inn i havforskningstiåret, FNs havforskningstiår, og gjennom det tiåret så skal man jo forskningsinstitusjoner og andre bidra til å skaffe mer kunnskap om havet, som gjør at vi kan forvalte det på en bærekraftig måte fremover. Og det One Ocean kommer til å gjøre er jo å samle masse data, samle masse kunnskap om miljøtilstanden og tilstand til marine organismer rundt omkring i verdenshavene. Og når du sier tilstand, altså er det da sånn som vi på folkemunn kjenner plast i havet og sånne ting? Ja. Ja, vi kommer for eksempel til å registrere forsøpling, eller en menneskelig påvirkning da, som gjelder, og det dekker jo både forsøpling, for eksempel mikro- og makroplast, men også kjemisk forurensning og støyforurensning, som jo også er et stort problem. Ja, så egentlig alt det er menneskeskapte som bråker i havet. Det er summen av alt menneskeskapte, og det har jo økt veldig mye de siste årene, på grunn av spesielt skipsfart, men også andre aktiviteter, og det kommer jo til å øke fremover, for vi skal jo bruke kysten, og vi skal bruke havet mer, blant annet for å produsere ny energi. Mm. Kongsberg-gruppa har jo levert en del utstyr til den skuta her. Har du lyst til å fortelle litt mer om det utstyret og hva det skal brukes til? Kongsberg har blant annet levert værstasjonen til skipet, som gjør målinger av værforholdene underveis, vind for eksempel. Og så har dere også levert vitenskapelig ekkolodde. Og det er jo spesielt viktig for oss og vår forskningsgruppe, for den kommer jo da til å gi oss informasjon om fordelingen av fisk og plankton, både vertikalt og horisontalt i verdenshavene. Og så har dere levert Blue Insight, som er et system for å ta alle dataene vi lager ombord og sende i samtid. Så når den båten her er midt på Atlanterhavet, så kan du sitte her i Bergen og få den dataen samtidig som leser seg nesten? Ja, et annet viktig aspekt her er jo kanskje det at i havforskningstiåret så skal vi jo skaffe mer kunnskap om havet, men også en del teknologiutvikling i dette One Ocean-prosjektet. For eksempel så jobber vi med dere med å kunne analysere ekkoloddata live online der hvor dataene tas opp. Altså trekke ut mer informasjon, og også trekke ut informasjon som da kan videreformidles gjennom deres system. Ekkolodd, det er sånn til å på en måte se bilder av havet, er det ikke det? I løpet av One Ocean, en av de viktige funksjonene til ekkoloddene er å måle og kartlegge utbredelsen av hva vi kaller mesopelagiske laget, som er et lag som dekker alle verdenshavene, nært sagt, og som migrerer mellom dypet og overflaten i løpet av døgnet. Og dette er jo mange som mener at dette er et av de store matkildene fremover. Men vi er nødt til å vite mer om mengde på tvers av verdenshavene og fordelingen. Og det kommer One Ocean og ekkoloddet til å bidra til. Tusen takk for at du hadde tida til å prate med meg og lære meg litt nytt om havet. Så blir det veldig spennende å følge denne forskningsferda som skuta skal på. Bare hyggelig, og det blir kjempegøy. Ja. Det har vært sjukt spennende å få lære mer om Statsraad Lehmkuhl og hva det skipet her er for noe, og jobben de gjør, og ikke minst om jordomseilinga de snart skal på. Nå skal jeg nyte en is og finbære i Bergen, og så snakkes vi kanskje før du vet ordet av det.